God dag. Vi er altså live på Facebook. Live fra Spektrum. På siden av Joust. Dette er Alexander. Og dette er Joakim. Hei. Også kjent som Joust. Yes, that's me. Og her er en liten smakebit av noen scenegreier. Og noen stoler. Veldig mye stoler. Veldig mye stoler. Utrolig mange stoler. Jeg tror det 6000 stoler. Eller 5000 stoler. Ja, også en haug her. Det er cirka 7000, tror jeg. Det er ikke noe mangel på stoler her i hvert fall. Nei. Så det er veldig fint. Og her skal vi altså spille på lørdag. Vi går ut som nummer 4. Rett etter Rune Rudberg. Rett før Christian Malen. Yes. Så vi er jo i en god sandwich. A good sandwich. A good sandwich. A turkey sandwich. Så det blir bra. Ja. Vi trenger litt hjelp fra dere. Joust. Mm. Vi er veldig gjerne til Kiev. Så du kan, og dere kan altså begynne å stemme nummer 4 til altså SMS, nei, jeg vet ikke hvordan nummer du skal sende til, men det er i hvert fall nummer 4. Det skal vi sende ut når vi får vite det, ja, på lørdagen. Så tror jeg det går an å stemme fra ganske tidlig på lørdagen, ikke det? Men det har ikke noe å si, vi skal ut på scenen, kose vår. Og så skjer det som skjer. Og vi skal ha et ganske kult show, ja. Tror jeg. Det blir lite dansere. Her ser du noen dansegreier. Det har vi jo spesifikt bedt om. Vi har lyst til å gå ut og gjøre den største konserten vi kan gjøre. Kanskje blir vi fyrt ned fra taket der oppe. Kanskje har jeg englevinger på. Kommer ned fra taket som en liten engel. Og kanskje kommer vi opp fra gulvet. Ja. Det må dere vente og se. Tune inn på lørdag. Klokka. Oi. Oi. Mistet mobilen i bakken. Det går fint. Det bringer lykke. Det overlever. Det bringer lykke. Altid en iPhone. Da sier vi takk for oss. Enn så lenge, ja. Og så ses vi nærmere lørdag. Og husk også stream låta da. Det er jævlig viktig. For vi må la deg høre den før du ser den live, sånn at du klarer å henge med på refrenget. Okay. Eller så kan du tune inn på lørdag og få deg en skikkelig 3-minutters konsertkaramell rett i fleisen. Grab the moment. Og så ligger musikkvideoen ute gratis på Finn eSport. YouTube. Og YouTube. YouTube. Ha det bra. Ha det.